Herren være vi tikkun. Lät okon öll bia. Gode Gud og fægir okkara, vi takka ter fyrir luive og skapanar verstje, fyrir lufsmåt og gauar deir til gavst okkon, og fyrir stol og styrk tungar deir. Vi takka ter fyrir tei menneskjo til sende og okkara lufslei. Takk fyrir alt til gavst okkon vi høgna, som vi i der bera atur til tuin. Djeva kon ötluna vera taimon trygg, som du enn lyder okkon til. Fylg okkon av ötlun leion og i ötlun okkara vestje. Varvaid okkon og okkara og i luive og deia tjater til eina sæla oppreist og i Jesu navne. Salma skal det skrivar og i Gamla testamentet. Herren hyre mun, ongan sakn I kjenne. Og græskaun fløtun han letur med litja, til kvöldar eier han leier med. Han salmoina luvgar, fyrir navnsutt med beiner og ratta lei. Gengi ui dimmon dølun, Antje ilt I öttest. Tui tu erst vimmer, tuin stavur og tuin kjeppur tar uka med. Mer bor tu reier fyrir eion og futsjindon munnen. Vi smyrsle tu salvar mot høvur, bigar mot iverflytur. Eina gøska og nøye mer fyltja, atlar muina lufsens stier, og I herrans huset dvöljest og I enda leisar tuir. Amen.
Tøyen renner som streymur ui å. Tøyt monobilgenar falla. Luttlom bate rekist i å. Åra leisur at kalla. Ein hever vinerin vilja og mått a bjarga mer fra grande. Jesus kan føra mun luttla bad trygt at himna sande. Tøyen renner som streymur ui å. Fram ui Herrans navne. Luttlom bate i å. Himnastrond fyrir stavne. Løyve ein mosaikkur av søvun av alskins le. Og ta vi hava gjerar fyr, letja vid, lukka som vi gjerra til gudstjenester, allar okkara søvur og i Guds hånd. Vi kvila og i tui heilaja, og Guds søvur enda alt og vi kærleika og vi frie. Takka vere Jesu frelsutjer. Vi fylgja høgna Samuelsen til grevar, vi tøk det som han vær fyrir tikkun som sida etter. Tid heva öll tikkara minner han, som mevor, pape, versfægir, appe, lengappe, starvsfellag og så videre. Høgne vaks opp som smadronkur tjøkken kruksarene. Tei voru 12 bøtten, ein liver etter Åsbjørg, og Høgne var yngst bortu seg fra sisteren som døy som heilt løytil. Høgne kunne fortelja nekvar søver gosse smadrancher og i havn ta og døvun spaldo og levde. Han får i nonneskola, best 5 år gammal, og måtte tøyskilgenga kjendaklassa flere fyrir. Tøy man kunne ikke sleppa ur batnaskolan fyrir man var 14. Det var kanskje smart å byrja vi, men hars til endans, tøy hver tøymere genga og i kjendaflotje trutja fyrir. Høgne får heilt ungur til Kips i føreskun fiskskipe, og settene får han til Esbjerg og sjåmannsskola som 16 år gammal. Etter sjåmannsskolan får han ut å sikla vid danskon og norskon skipon. Han silde nekk vid mersk skipon. Her han var nekk vid linjoskipon til Appe Møller, som silde av fjæresterlinjene. Han silde nekk ut fra New York. Her han boleika i stå norska sjåmannsheimen og mittelturene, som ofta vardu omlai 6 måneder. Søvnar fra tøyene i New York og annars ute ur heime var nekvar og spennande. Onkrar eisne ser olva saman. Men hon domte sikla ute korsene. Som ungur fann han saman vid Jotto. De giftest og finge familie, trutje siner og en holdbatje var eisne. Sujane og appa og lengappa bøten kom til. Tarra leie skiltost, men løyvet gikk vujere. Og Høgne fann kærleika atur ta han og Eldbjørg blive per. Og varu tei saman og i meira enn 30 år. Eldbjørg glettest at Høgne var gaur vi hennara bøten, og hon fyrir sakna heva Høgne tjasar, tog tei fingu nekv gau år og minnes saman og gripsvei. Og minnes eisen særlig av gosse, hon domte at dansa og heva det godt. Høgne var pape ui ein tøy, her kvinnenar finge alt å fungere heima, og mennene kom forbi av og å, tatt her var i heima. Og tøy var nekva hansare løsøver knytta sjånen, og han fortalte nek om alt det han hei oppliva ute i store ver. Høgne gav seg sikla til han fikk en skeia, så meir eller minne gjør det han overarbeidsføran. Han var sendt heim i Portugal, og var der han sa senaste tur i handelsflåtan. Skeien han fikk, meste han alt løyve etter. Men han kom seg så atter så fratt at han kunne halde av fram at arbeide. Han blev eina for spurtur, gosse honom hei domt a sikla ut i verne, og svære til honom var at han gjerna hei gjørst det alt saman atur.
Da han kom heim etter utan ur heime annars, så arbeidde han via benka turan fisk og bacalao. Dette var nottar arbeid, og det passet honom best, han hei så ringa balans så etter skien, at det var ringt et arbeid med andre folk. Åren hetta var han vid Varberg i Grønlandet. Siden minna særlig vel en tur vid Varberg, ta skipet var av ved ur havn til Mivåks og fikk maskinskia, og kom så ytla fire at vanda var fire rega land under bjørknån vestanfire. Lukk og tog skilte bøttene ikke alvoren i støvene, og alt spalte tog beter vel av. Høgne var alt løyve sere arbeidssamer. Han sparde ikke seg sjølvan. Bøttene minnes tøyna vi ørnene, ta til tråla og landleiene rundt førjar, hvordan han og skipsfellene knossa hos ta sesongen vær. Det må ha vært sere harsløyv, men helst gjevande, tog han var vi og tog løyven og i flere år. Han råd ute av skifte vi vågne og bare, og drangene var som nekker havnadrange vi og i daglige arbeidene og i ekningaskolen. Her var alt og nok å gjøre til heimen som tumte og dotte. Og det var pura vanligt man får ut av bacalao at han har skoletøy at ekna. Høgne domte eisne vel at vi er ute som kokker. Hun domte så vel at kokkast. Og han dotte vel. Hun domte så vel at bæka. Familien og nek ånder heva nått godt av hans kleinon av jorden. Og det har vært fast og tåttor til senaste årene og under høgtøyene at her var et størst blikk standande her var skilt. Og han lei alt og i dette at oppskriften var samme oppskrift som mamma hans var brukt til. Høgne var atter av Amerika leie fire noen åren søgjene. Her han var og vidtje i siste søgjene Bette og familiene i Kalifornia. Det var sammen ved Elbjørk og Dover. Og det må ha vært en mindre tur til han tog seg nekk til eisne i årene som kommer at nå. Okkara sørste fer ut av kyrkjegæren sorgbløy, men tøytningar mykje. Tøy her får vi høve at sia farvel. Inne her i kyrkjene rom for melankoliene, sorgene og takksemmene. Men eisne fyrir tøy som vi ikke vita hva vi skulle gjøre vi av avsværa av spurningen. Vi kunne lete ta litt etter til Guds, sammen vi øtlund tøy som vi har ringt vi skilja, så leise vi få måte færre udater i løyve, hovast vi har mistonkran som var en tøyande pastor av okkon. Men tar vi fyllt okkara kære ut i kyrkjegæren, så det ikke bare skilnaveren som fyller okkon. Tog vi sier farvel og i vågnene at Jesu lyfte, hoa steia, stendte vi makt. Og tog det senaste som vi har sagt ved grøvene, til samme årene som var søkt har vi var båren til døybefunden. Lova vår være god, og ferie vårt Herre Jesu Krist, som etter mikro miskonsøyne hever endurfødt oppånd til livande vågner for oppreisen Jesu Krist fra deion. Inni her skiljast vi alt og vi årene om jøs og liv hoa steia. Høgne kvøyle nu i kærleika Guds, og hetta hinn samme kærleikje som skal bæra tikkun og i nu sida etter. Må kristne bådskaperen okka okkon, så vi tåra løyda og at vi og i Guds livande håndon, eisnet har vi anda ut fyrir seinast og fer. Og i Jesu trygg lyser vi Guds fri iver minnen om høgna. Ja, Guds fri gjør vere vi okkon øtlån. Amen.
Familjen har bygget med hälsa og takka til om 4 tider og komna fylkja høgna til grevare. Jeg er eisne byen at takka einar heimasjukrasister særlige som var tjua og i seinastne ta avstå. Takk. Ødler og tid velkommen til Erve og Hafnia Atanå. Og bærerne blir bittne standa ved kistene med sin seinaste sånn, meina løte. Men åren vid færa ur kyrkjene, færre jeg lesa oppreisende bådskapen som stender skriva ut tja Matteus evangeliste. De kunne reise til kom. Men etter kvilledegen, ta i tauga Luisa og fyrsta deg i vikene, kom Maria Magdalena og hin Maria ut at hitja etter grøvene. Og så, ta var landskjolte Mitchell, tog et angel Herrans kom nyer av himle og steg fram og velte steinen fra og sette seg av han. Men utsjøn hans er vær som snarjås og klæje hans er kvitt som fån. Men vaktar mennene skulle være rassle fire honom og var som deir. Men angelen tog til mål, så sier vi kvinnerne, tid med jeg ikke reast. Tog jeg det veit at her etter Jesus hinnom krossfesta til leida. Han er ikke her, tog at han er risen opp som han har sagt. Kom her og suttje stegen her som Herren lå. Og skunde tikkun, og færre og sier læresveien hansara, han er risen opp fra deion, og så han fyrir undan tikkun til Galileo, her skulle tid suttje han. Amen.